OneDrive er en enkel og trygg måte å lagre filene dine i skya, og du har tilgang hvor som helst, når som helst, både med og uten internett. Sentralt for at dette skal fungere, står funksjonen synkronisering. Hei, jeg heter Anne-Katrine og jobber som prosjektleder i AGS IT Partner. I denne ukens blogginnlegg skal vi snakke om synkronisering av OneDrive. Jeg skal nå gå litt nærmere inn på hva synkronisering er, hvorfor man bruker det og hvordan man bruker det. For å forklare hva synkronisering er, så skal jeg tegne litt opp for dere. Når du bruker Microsoft 365, er alle filene dine lagret i skya. For å åpne og redigere filer i for eksempel Word eller Excel, kobler enheten din seg til skya og åpner fila. Alle endringene du gjør blir lagret i skya. Å synkronisere vil si å lage en kopi av skyversjonen på din enhet, slik at du har en versjon i skya og en versjon på enheten din. Når en endring blir gjort i den ene versjonen, blir endringene kopiert til den andre, slik at filene alltid er synkronisert. Merk deg at det er bare endringene som blir synkronisert. Hvis du for eksempel legger til en setning i et Word-dokument og lagrer det, er det bare den nye setningen som blir sendt til den andre versjonen, ikke hele dokumentet. Med OneDrive foregår synkroniseringen i bakgrunnen, noe som betyr at når du gjør endringer, vil disse automatisk bli synkronisert. Så du slipper å bekymre deg for det og tenke på det. Kort fortalt så er det dette som er synkronisering. Videre skal vi ta for oss hvorfor vi ønsker å benytte oss av synkronisering. Det er mange årsaker til det, men vi skal ta for oss to hovedårsaker. Den første er muligheten til å ha en offline kopi av filene dine. Si at du er på en lang flyreise uten wifi. Alle filene dine er lagret i skya, og du får ikke tilgang uten internett. Men fordi man har muligheten til å synkronisere filer til enheten sin, kan man allikevel jobbe i det uten internett. Og med OneDrive Sync så vil endringene som gjøres offline automatisk bli synkronisert når man har tilgang til internett igjen. Den andre årsaken til at mange ønsker å benytte seg av synkroniseringsfunksjonen er hvis man foretrekker å jobbe med filene sine i Windows Utforsker i stedet for nettleser. Mange av våre kunder er vant til å jobbe i Utforsker og har gjort dette i mange år og har ikke så veldig lyst til å endre på det. Som jeg nevnte tidligere, så innebærer synkronisering av filer at det lagres en versjon av filen på enheten din. Denne kan du jobbe med i Utforsker. Du kan bruke alle funksjoner du er vant til å bruke, drag and drop, høyreklikke og jobbe med den akkurat sånn som du pleier. Vi har nå tatt for oss hva og hvorfor, og vi skal nå snakke videre om hvordan. Jeg skal nå vise dere hvordan man synkroniserer fra OneDrive. Når man åpner Utforsker, vil man se OneDrive i navigasjonen til venstre. For å synkronisere åpner jeg OneDrive og går til området som jeg ønsker å synkronisere, og trykker på synkroniseringsknappen. Nesten hvor enn du befinner deg i OneDrive, vil du se knappen for synkronisering. Denne knappen er alt du trenger for å begynne synkroniseringen. Når du trykker på knappen, vil et vindu åpne seg, og dersom det er første gang du benytter deg av synkronisering, bør du lese gjennom det som står på skjermen. På spørsmål om det er ok å starte synkronisering, kan du huke av på tillat alltid. Deretter må du logge inn og svare på spørsmål om hvor filene skal synkroniseres til. Så kan du bare trykke deg videre og fullføre setupen og trykke på Open My OneDrive Folder. Da vil utforskeren din bli åpnet,
og du vil kunne se alle filer og mapper under OneDrive. Og nå kan filene i OneDrive brukes på lik linje som alle andre filer. Du kan jobbe akkurat sånn som du pleier, og alle endringer vil automatisk synkroniseres. Det var alt for i dag. Jeg håper du lærte noe. Takk for at du så på. Abonner gjerne på vår YouTube-kanal eller følg oss på bloggen. Vi ses i en annen video. Ha det bra!